Jeg skal forklare prosessmodellen. Det er den enkleste kommunikasjonsmodellen som vi har, kanskje, i mediefaget. Den forklarer rett og slett kommunikasjonsprosessen, og det første vi skal gjøre er rett og slett å si at prosessmodellen forteller oss at i en kommunikasjonsprosess så har vi en sender som kommer med et budskap til en mottaker. Veldig enkelt å forstå. Så må vi jo selvfølgelig si at denne senderen her som har et budskap, den koder inn sine meninger eller sine tanker eller snakker på et bestemt språk når den kommuniserer budskapet. Og mottakeren er nødt til å kode av i dette budskapet. Og da blir det jo kanskje litt mer komplisert i og med at en sender kan si en ting, og så klarer ikke mottakeren å kode av kode hva i all verden var det som ble sagt. Helt sånn banalt og enkelt eksempel. Altså har vi en avsender som prøver å formidle et budskap til en mottaker, og så snakker avsenderen et annet språk enn mottakeren, ja, da blir det som er budskapet for mottakeren å oppleve som babbel og helt umulig å forstå. Så evnen til å kode av er helt avgjørende for mottaker. Og senderen må tenke på det når den koder inn et budskap. Hva koder jeg inn i budskapet mitt, sånn at mottaker kan avkode det slik jeg ønsker det. Det er noe som man skal tenke på når man skal kommunisere. Lage en logo, eller en plakat, eller skrive en tekst. Så må man være bevisst på hvilke koder er det jeg koder dette budskapet her inn med, og vil mottaker avkode mitt budskap på den måten som jeg ønsker. Av og til så skjer ikke det, og da kan vi rett og slett snakke om at vi har en situasjon preget av støy. Så når vi bruker prosessmodellen her, så bruker vi den til å også forklare hvorfor, hva det er som gjør at ting, kommunikasjonen ikke når fram. Altså hva er det som skaper støy i prosessen slik at budskapet ikke når fram. Støy kan, som tidligere nevnt, være rett og slett at mottaker ikke snakker samme språk som avsender. Støy kan være konkret støy i et høyttaleranlegg, slik at den som snakker inn i anlegget, det som blir sagt, ikke kommer videre, fordi det anlegget er så dårlig at det bare blir støy på anlegget, altså det blir skurring og støy, slik at mottaker ikke forstår. Støy kan være mottakers negative holdning til det som blir kommunisert, sånn at den ikke kan være avvisende i forhold til det som blir sagt. Støy kan i det hele tatt være defineres som veldig mange forskjellige ting. Og det som kan være en god øvelse når du nå skal prøve å vise at du kan anvende denne modellen, det er nettopp å snakke om en bestemt kommunikasjonssituasjon som kanskje ikke fungerte så godt, og så prøve å avgjøre hva var det som gjorde at budskapet ikke nådde fram. Hva kan vi kalle støy i denne kommunikasjonssituasjonen? Hva var det som var støy? I tillegg til at vi kan snakke om da innkoding, avkoding, sender budskap, mottaker og støy, så er det jo sånn at av og til så foregår kommunikasjonsprosessen ikke bare i én vei, den foregår toveis, og da har vi på en måte tilbakemeldingen her. At mottaker kan overta rollen til sender, og bli sender og sende tilbakemelding tilbake. For eksempel, ja, men jeg hører ikke hva du sier, det er så mye bråk på høyttaleranlegget. Og hvis da hvis man kommuniserer på telefon og linje er dårlig, ja, da har man igjen en sånn type samme situasjon igjen. Så her ser vi at kommunikasjonsprosessmodellen også kan vise hvordan en kommunikasjonsprosess kan gå i sirkel, eller at man kan på en måte ha en dialog da. Det er det som er meningen. Så enkel er egentlig prosessmodellen. Ikke noe hokus pokus. Veldig nyttig når vi skal forklare hva det er som går galt.
i en kommunikasjonsprosess og peke på hva det er som ødelegger for den gode kommunikasjonssituasjonen.